Ja, hei, det er Rune Fardal, familiekanalen. Jeg står her med Rodgeir Winsrygg, og vi kommer jo igjen tilbake til Shada-saken. Hun, jenta som antagelig da ble drept på en barnevernsinstitusjon i Stavanger, en stendig institusjon i 2019. Og dette teamet bak Shada-saken har jo nå da sendt en krav om riksrett. Når det gjelder Emilie Enger Mehl, justis- og beredskapsminister, for hun har jo da ansvaret for hva som skjer, og har jo egentlig ikke gjort veldig mye, for å si det mildt. Så jeg står her med Winsrygg, og jeg skal ta og lese opp dette. Det er ca. 3 sider, så kan dere få høre hva som nå er sendt til Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité. Vedrørende sak 1487-7095, alvorlig prosedyrebrudd i drapssak. Jeg viser til tidligere kontakt vedrørende Shada-saken. Det leveres krav om riksrett for Emilie Enger Mehl, Senterpartiet, justis- og beredskapsminister i regjeringen Støre. Begrunnelsen er grove brudd på gjeldende prosedyre i en barnedrapssak, samt fare for gjentagelse av en alvorlig kriminell handling. Undertegnede handler som familiens prosessfullmektig og lege under helsepersonelloven. Bakgrunn. Kontrollkomiteen ved Peter Frølich er informert om Shada-saken sist 31. juli vedrørende den høye dødeligheten i barnevernet og 31. august 23 vedrørende statsministerens aksjer. Barnet Shada avled i 2019 ved en barnevernsinstitusjon ifølge gjeldende opplysninger. Dokumentasjon viser at hun ble voldtatt flere ganger under offentlig omsorg, utnyttet i prostitusjon og sannsynligvis drept. En hel rekke opplysninger er forfalsket, sentrale bevis som klærne hennes er blitt kastet og fjernet, lignende Baneheia-drapene som endte med et av historiens verste justismord. Og Kripos ble ikke koblet inn slik prosedyrene tilsier. Grunnlaget for å ta Shada fra sine foreldre fremstår som ikke eksisterende. Shada-saken vekker oppsikt, ikke minst fordi den har flere likhetstrekk med Monika-saken, som er kjent for Stortinget. Her forsøkte politiet å skjule et drap, noe som ikke var vellykket, og det kom til domfellelse takket være reaksjoner internt i politiet. Grunnlag for riksrett. Justisministerens rolle er påfallende. Punkt 1. En henleggelse av statsadvokaten i Rogaland ble anket til riksadvokaten den 29. januar 2021. Her er vist en rekke falske opplysninger samt åstedsbilder fra Shadas død. Man ser et dødt barn med ytre skader og blodspor på åstedet. Obduksjonsrapporten beskriver fargen på sokkene til barnet, men ikke skader som for eksempel hodeskader eller merker på kroppen. Riksadvokaten har ikke besvart anken til prosessfullmektige 2 år og 8 måneder etter at anke er sendt inn. Det finnes navn på en person som har voldtatt barnet, men ingen etterforskning er startet. Derimot har man fått en merkelig uttalelse fra Jørn Maure. Han hevder at riksadvokaten bestemte seg før anken var mottatt, altså uten å ha vurdert aktuell dokumentasjon. Dette er ikke forenlig med å ivareta rettssikkerheten. Punkt 2. Anke sendt til justisministeren den 28. oktober 2022. Enger Mehl er kjent med at det foreligger en ugyldig dødsattest. Videre har hun mottatt bekymringsmelding angående menneskehandel og barneprostitusjon under offentlig omsorg, rammet av FNs barnekonvensjon artikkel 2 og 3 samt menneskerettighetsloven artikkel 3 angående tortur av barn. 11 måneder senere, ingenting blir besvart, som er et grovt brudd på gjeldende prosedyre. Punkt 3. Anke videresendt til Riksrevisjonen den 30. mai 2023. Dette er heller ikke besvart. Justisminister Enger Mehl sin oppfatning av rettssikkerheten har flere alvorlige implikasjoner. Et barnedrap kan forbli uoppklart. Dermed er det fare for gjentagelse av en alvorlig kriminell handling.
Familien har krav på å vite hva som skjedde med deres datter. Dette er foreløpig ubesvart, bortsett fra at kilder i politiet oppgir at Shada ble drept. Statsminister Støre hadde aksjer i Stendi AS, institusjonen hvor Shada døde. Altså har justisministeren sjef økonomiske interesser i saken. Og hun skulle ha meldt seg inhabil til å behandle saken. Heller ikke på dette punktet ser Enger Mehl noen problemer. Dermed er gjeldende rettsmidler forsøkt. Svaret fra justisministeren er grovt prosedyrebrudd og inhabilitet etter forvaltningsloven paragraf 6. Man ser heller ikke noen tegn til empati med en familie som har mistet det kjæreste de har, etter noe som ligner en ren kidnapping av barnet. Grunnloven paragraf 86. Alt tyder på at justisminister Enger Mehl forsøker skjule et drap. Dette støttes av kilder i politiet og ikke minst av åstedsbildene, også vurdert av undertegnede som har erfaring som kirurg. Motivet kan eventuelt være at statsminister Støre hadde aksjer i Stendi. Dagens mediebilde viser toppolitiker som gråter på TV. Det snakkes om vanntette skott i ekteskapet og uvitende inhabilitet i forhold til ektefelles aksjekjøp. Samtidig som penger renner inn fra innsidehandel. Støres aksjehandel har åpenbart offentlig interesse. Ifølge advokat Jon Christian Elden bør drap oppklares i Norge. TV 2 Nyheter 2023. Da rettsstatens midler er uttømt, er det logisk å kreve riksrett etter ansvarlighetsloven paragraf 17 og grunnloven paragraf 86. Derfor kreves riksrett for justisminister Emilie Enger Mehl som et prosessuelt skritt i Shada-saken. Ytterligere dokumentasjon står til disposisjon ved behov, eventuelt etter Stortingets forretningsorden, paragraf 27. Man ber komiteen vurdere tidsfaktoren, spesielt opp mot faren for gjentagelse av en alvorlig kriminell handling. Samt velgernes krav på informasjon rundt regjeringsmedlemmers aksjer. I dette tilfellet statsministerens aksjer i Stendi AS, hvorvidt Enger Mehl også hadde aksjer i barnevern. Det bes om en tilbakemelding på at kravet er mottatt. Brev sendes rekommandert. Med hendelig hilsen, teamet i Shada-saken, undertegnet Rodgeir Winsrygg og Gunnar Grinde. Ja, dette er jo sterk kost. Vi har jo fått en del informasjon om Shada-saken etter hvert. Er det noe du kan utdype her? Ja, jeg vil først presisere at dette er et veldig logisk skritt etter det som har skjedd så langt. Riksadvokaten nekter å vurdere bevisene som er lagt frem i saken, og de har sagt tydelig at vi bestemmer oss før en anke mottatt. Det har vi også skriftlig fra Jan Møyryd. Det er helt håpløst å si noe sånt. Ja. Dermed så er justisministeren neste ankeinstans i vårt system, og hun har mottatt anke da for en god tid siden, og hun nekter å svare. Ja. Det er nesten utrolig. Ja. Og spesielt etter at vi står i kjølvannet av alle disse rettsskandalene som vi snakket om sist, Fritz Moen, ja. Viggo Kristiansen og så videre. Folk kjenner til dette. Mm. At en justisminister nekter å svare, det er nesten surrealistisk. Ja. Og dermed så ble det sendt til Riksrevisjonen, sånn at det er forsøkt. Og da er neste skritt å kreve riksrett for Enger Mehl. Hun har et konstitusjonelt ansvar, som det heter, og velgerne vet hva det betyr. Det betyr at hun skal følge med på jobb når hun er der. Og hun har ikke anledning til å legge en beskyttende hånd over en drapsak. Nei. Og hindre en normal saksgang. Så her er et poeng at dette er et helt logisk skritt i dagens situasjon. Mm. Jeg kan nevne, jeg snakket med Toppe her for en par uker tilbake, og da nevnte jeg Shada-saken. Og det virket som hun hadde hørt om den, men han lå ikke på bordet, så hun skulle kikke litt nærmere på den når hun kom tilbake den gang. Ja, det tror jeg på. Hun har fått flere henvendelser med alvorlig bekymring, og dette er nok noe som hun er nok så ubekvem med i dag, vil jeg tro. Ja, fordi denne dokumentasjonen på Shada-saken har jo blitt sendt til de fleste som er oppe i toppen av norsk forvaltning etter hvert. Den har vel også havnet på kongens bord.
Ja, det sendte kongen i statsråd for sikkerhets skyld, og i og med at det snakket om barnedrap, som, hvor alle prosedyrer er brutt, og som vi skriver her, fare for gjentakelse, så er det ingen grunn til å legge seg ned når noen mener at ingenting skal undersøkes. Nei. Det er ikke en rettsstat. Ja. For jeg ser jo dette, denne krav om riksrett, det er sendt i kopi til Eirik Skjøtt Pedersen, riksrevisjon, justisminister Inge Mehl, Jørn Maurud, riksadvokat, og den er også sendt til Eva Joly, korrupsjonsjeger. For hun har jo vært ute i media i siste angående disse aksjetransaksjonene som medlemmer av regjeringen har drevet med det siste. Ja, absolutt. Bare for å kommentere kort den listen der. Altså, dette er jo de formelle instansene som har mottatt en anke, sånn at det er helt ryddig å holde de informert. Mm. Eva Joly er nå aktiv i mediebildet. Hun er da, som vi vet, en ung jente som dro til Frankrike som au pair og utdannet seg til jurist og ble dommer og forhørsdommer. Og hun ble da det vi kaller en korrupsjonsjeger, som kjenner dette landskapet veldig godt. Og vi ser nå at hun har reagert kraftig på alle disse opplysningene om aksjehandel og ekteskap som fungerer litt på halv åtte og så videre. Det er helt relevant å sende dette til henne nå. Ja. Og dermed også si at det vi ser nå er fruktene av korrupsjon. Ja. Dette er enderesultat av fjerning av opplysninger, falske rapporter, aksjer som politikere på topplan har. Dette er endeprodukt av korrupsjon, og det er et veldig tragisk endeprodukt. Og jeg synes det var helt riktig nå at hun holdes informert. Ja. For selve Shada-saken handler jo om en palestinsk familie som i 2019 ble fratatt tre barn, to gutter og Shada. Ja, foran kjellerne, de barna forsvant tidligere, men Shada døde i 2019. Ja, og ja, riktig. Hun døde, men de ble tatt litt tidligere. Litt tidligere, ja. Og den saken hadde jo sitt opphav i Florø barnevern, og for en tid tilbake så hadde vi jo sendinger derifra om Shada-saken. Jeg har også intervjuet foreldrene par år tilbake i tid. Det er ganske skremmende at det kan sitte folk høyt opp i makthierarkiet og så late som ingenting og håpe at støyen går vekk. Ja, de har jo et ansvar, altså. Altså, her er det et barn som er død, og jeg har i hvert fall sett politidokumentene i og skadebildet. Og det handler ikke om farge på sokker, altså. Det er ganske alvorlig. Det er alvorlig skade på hodet, foran, bak, bryst, mange steder. Ikke forenlig med å henge seg i en iPhone-ledning i en gardinstang som ikke tåler vekten hennes, liksom. Nei, det er jo helt riktig. Og jeg må være ærlig og si at det er en litt merkelig opplevelse å stå her og rapportere inn en justisminister som har ansvar for dette her. Ja. Fordi at den maktarrogansen som vi ser nå, ja, brukt av toppolitikere, kombinert med aksjer og opplysninger som ikke ble lagt frem, ja, det gir et veldig tragisk bilde av rettsstaten. Og det å ta en justisminister til riksrett i en barnedrapssak, det tror ikke jeg har skjedd i Norge før. Nei. Ja, så det å også rapportere en justisminister inn til kontrollkomiteen i forbindelse med en barnedrapssak, det tror ikke jeg har skjedd i Norge før. Nei. Og dette er det som kalles en konstitusjonell begivenhet, og i prinsippet skal det rapporteres i lærebøker til jusstudenter og så videre for ettertiden. Ja. Så dette er helt eksepsjonelt det vi ser i dag, og ja, det eksepsjonelle det er det nå justisministeren og riksadvokaten som står for. Det er ikke teamet som følger spillereglene som er vedtatt av Stortinget. Nei, for det er jo, man får jo en holdning av at noen tror de kan dekke over, altså noe som da fremstår som et drap, for at ikke det skal komme frem liksom at man har økonomiske interesser i en institusjon som, hvor da dette har skjedd. Og vi har jo sett at barn dør ofte i barnevernet, alvorlig død. Ja, den høye dødsraten i seg selv er jo bekymring nå i Barne- og familiedepartementet, og vi vet at helsemyndighetene gjør en undersøkelse
for å klarlegge dette. De skal ikke inn i enkeltsaker, som de sier, men de skal nå undersøke dette. Så dette skaper en bekymring. Ja. Og dette er helt grove, usannsynlig grove prosedyrebrudd vi ser nå. Mm. Og det er et forsøk på å legge lokk på en, noe som skal behandles som en drapssak, uansett hva resultatet blir. Ja. Og det er det vi ser. Og jeg vil trekke frem en ting nå som jeg tror dette vil nærme seg. Og det er altså den lave valgdeltagelsen i høst. Ja. For det er noe som politikerne må tenke på nå. At den maktarrogansen som vi ser utøves for åpen scene med de dummeste argumenter, det er noe som velgerne legger merke til. Ja. Og vi så allerede nå at valgdeltagelsen i kommunevalget har gått vesentlig ned, og jeg tror at de også bør tenke på stortingsvalget om to år. Ja. Jeg så litt for her i Øygarden, valgdeltagelsen var på 60%, så det største partiet på 40% er hjemmesitterne. Det er ganske drøyt. Det må jo nesten være lands... Ja, og det, men det viser jo litt sånn, altså, er det noe vits å stemme liksom? Det er så, man får etter hvert et inntrykk, og særlig når man ser media nå, og hvordan de prøver å ro seg unna alle disse aksjetransaksjoner, og at ektefelle ikke skal ha visst at mannen har tjent nesten 2 millioner, og altså... en ting er at det skjer, men måten det så behandles på når dette kommer opp, gjør det jo bare enda verre. Ja, det faller selvfølgelig litt utenfor min rolle å kommentere mediebildet, men sånn som dette nå har utviklet seg, så synes jeg det er naturlig å nevne at alt tyder på at statsminister Støre har eller hadde aksjer i Stendi der Shahda døde, og vi ser en helt merkelig håndtering av hele saken. Jeg tror de fleste ser allerede i dag, før vi ser fortsettelsen her, at han vil komme veldig dårlig ut hvis regjeringen forsøker å skjule et barnedrap, og han sitter og har økonomiske interesser i det. Ja. Da snakker vi om en inhabilitet som aldri har vært sett i Norge før. Ja. Ja, det er litt interessant. Hvis han er inhabil, hvem skal da ta over? Nei, da har vi jo heldigvis kontrollkomiteen der, så vi har jo litt å gjøre nå. Ja. Men... det formelle skrittet er jo at det går til kontrollkomiteen. De må svare på dette her. Mm. Og etter de spillereglene som gjelder nå, så er det min oppfatning at det kravet bør gå rett til Stortinget. Mm. De kan sette ned en granskningskommisjon og gjøre et forarbeid, men når du sitter med falske attester og ikke minst tidsfaktoren i noe som ligner en barnedrap, så mener jeg det er logisk at det går rett til Stortinget uten noen forsinkelse. Ja. Det er det grunnlag for. Ja. Dette er jo datert 26. september, så sendt rekommendert, så de har det vel kanskje i løpet av uka i hvert fall. Ja, der omkring, kanskje begynnelsen neste uke. Ja. Så da får vi se da. Om man har ikke, dette har jo vært sendt til litt tidligere, man får jo ikke noe svar. Bare det i seg selv burde jo egentlig være en bekymrende faktor. Ja, det er jo, det beskriver situasjonen veldig godt at de rettinstansene ikke svarer. Ja. Det gjør det virkelig. For? Og det, jeg vil presisere at det å ikke svare når du har plikt til å svare, det er også et svar. Ja. Da sier du egentlig at du har ikke noe fornuftig å si om dette her. Mm. Men poenget her er at hvis rettsstaten skal avvikles, da må Stortinget gjøre det. Ja. Og de representerer velgerne. En justisminister kan ikke sette seg på hele ballet og si at nå er det over. Nei. Så det er en prinsipielt veldig viktig ting de får i hendene nå. Ja. Ja, da har vi egentlig fått gått gjennom denne, så langt. Vi har jo tidligere hatt noen sendinger om Shahda-saken, så man kan gå tilbake og se på de. For det begynner å bygge seg opp en ganske, ganske stor og alvorlig sak, både konstitusjonelt og materielt her, i denne saken, som kan bli vanskelig for noen å håndtere. Det er ingen tvil om det. Nå er, du sier konstitusjonelt, og det er jo stikkordet her. Mm. For dette nærmer seg det som kalles en konstitusjonell krise i et demokrati. Ja. Og
sånn som vi sa sist, alle de store mediene i Norge, alle de store mediehusene og en rekke journalister kjenner til Shahda-saken. Ja. Og de har fått beskjed om å legge lokk på det. Ja. Og dermed så... men et sånt skritt har ikke vært tatt før i en barnedrapssak, og det skal bli veldig spennende å følge det nå. Og jeg som da representerer familien kan bare gjenta at en familie har krav på å få vite hva som skjedde med deres barn. Ja. Og spesielt med de tragiske opplysningene som ligger på bordet her. Så ja. Da ligger det hos kontrollkomiteen, og så får vi bare ta det derfra. Mm. Ok, ja, da får vi følge med etter hvert som vi, hvis vi får noe svar, så skal vi komme tilbake til dere. Jeg tror ikke teamet bak Shahda-saken kommer til å slippe saken, sånn at trykket kommer til å øke. Og det er bare 2 år til stortingsvalg, og dette kan jo ende opp som en ganske het potet i den sammenheng. Ok, da sier vi takk for nå, og så... hold fokus og følg med, folkens. Vi kommer til å følge denne saken videre. Ha en fin dag.